Why, hello there! I dag skal jeg fortelle om to lydtegn som vi ikke bruker på norsk. Det er lydtegnene «j» og «j». Jeg skal vise noen eksempelord som har så lydene her i seg. For eksempel her så er det et ord som egentlig henter fra fransk, men som blir brukt om et sminkeprodukt på engelsk. Og det er noe man har på kinnet sin, som vi kaller for rouge. Vi har også flere navn på det her, men i England så kaller man det rouge. Det er egentlig hentet fra det franske ordet for rød. Og der har vi den der j-lyden til slutt i det ordet. Et annet ord som har samme lyd i seg, det er ordet prestige, som betyr at noe er veldig viktig for deg, at det er at du er veldig på en måte viktig eller flott hvis du klarer noe. Da innebærer det mye prestige. Hvis du vinner et stort løp, for eksempel, det er prestigefylt. Du får mye ære og kanskje berømmelse og sånn. Og da sier vi prestige. Prestige. Og hvis vi da skal bruke denne andre lyden, så kommer det liksom en liten lyd i tillegg fremover. Sånn som her, hvis du skal si navnet Jack, eller å jekke opp noe, så sier du Jack. Da får vi denne D-lyden først, så vi sier J. Som her, her er det ordet å hoppe, eller hoppe. Da sier vi jump. Jump. Den her lyden, det er altså j, som i rouge. Og her så er det j, som i jump eller jack.